Velkommen til denne korte videoen om robust intern lenking i Drupal. Før vi går til tema, så skal vi ta en liten omvei, bare for å vise noe om tekstformat. Drupal har vanligvis tre tekstformat, og når vi bruker et skriveprogram, sånn som vi gjør i kurset vårt med CK-editor, så er det full HTML som det er naturlig å bruke. Men som standard så ser vi at det er filter HTML som er førstevalget. For å slippe å unngå problemer så drar vi full HTML øverst. Og så husker vi at i andre innstillinger så forholder vi oss til full HTML, og vi kan overse filter HTML stort sett. Vi kunne valgt å slått av filter HTML, men det kan være greit å ha i andre sammenhenger. Ok. Da skal vi tilbake til det som var opprinnelig tema, robust intern lenking i Drupal. Når du lager lenker til eksterne nettsteder, så er det alltid bare å bruke full nettadresse og ferdig med det. Men når du skal lenke til innhold på ditt eget nettsted, så kan du gjøre det på mer eller mindre robuste måter. La oss opprette en sak som vi kaller lenketest, og den skal lenke til node 1. Så da kan vi ta først og gjøre det med full adresse. Sånn, så setter vi en lenke. Og det er til node 1. Vi ser nå at det er hele med serveren og hele protokollen. Så kan vi velge å ta absolutt sti bare, hvor vi utelater servernavnet. Det betyr at vi utelater servernavnet, og vi utelater også protokollen. Det står bare an. Og det var fortsatt noe igjen vi skulle lenke til. Men så vet jo dere at den mest robuste indikatoren, eller navnet på en side, det er Drupal-stien. Så vi kan også bruke Drupal-sti, eller forsøke å bruke Drupal-sti. Og da trenger jeg bare å skrive node 1, og det er ingen protokoll. Sånn. Så skal vi lagre det her og se om det fungerer. Alle tre burde på sett og vis fungert. Så hvis vi går til den første, så ser vi at det går helt fint. Den åpner partikkelen. Går vi til den neste, den som hadde bare relativt sti, så går det også fint. Men Drupal-stien, den fungerer ikke. Den hadde tilfeldigvis fungert hvis du slo på rene URL-er. Hva er så ulempen med å bruke full adresse? Jo, det er hvis du endrer domenenavn, så vil ikke lenkene dine virke lenger. Da må du oppdatere alle lenkene i nettstedet ditt. Hvis du bruker absolutt sti, da har du beskyttet deg mot bytte av domenenavn, men du har fortsatt problemer med bytte av mappenavn, eller for eksempel bytte mellom dynamiske URL-er og rene URL-er. Drupal-stien, som altså er bare node-1, er jo konstant, men den virker ikke. Så det vi ønsker å gjøre er altså å bruke Drupal-stien, men å få den til å virke. Og da finnes det en modul, selvfølgelig, for det, som heter Pathologic. Den gjør veldig mye annet, men den er et filter som gjør at du kan skrive Drupal-stien, og så blir det rettet på. Den har jeg installert, og vi skal gå på tekstformat og aktivere den. Og da husker vi at vi skal forholde oss bare til full HTML. Hvis vi scroller ned, så ser vi at det får et valg, Correct rules with Pathologic, og da har du innstillinger. Og da kan du fortelle hva du vil ha som resultat. Det er ikke så nøye akkurat nå. Alle tre fungerer. Vi klikker bare lagre.
Og så går vi hjem igjen for å se på den saken. Og da, hvis vi prøver drupalstien, så virker den. Og legg merke til en ting til. Det står ikke node 1, men det står test 1, altså det aliaset som vi valgte å bruke på den saken tidligere. Og det samme har faktisk også skjedd med både full adresse og absolutt sti, at Pathologic har fiksa URL-en, så det står test 1 istedenfor node 1. Så Pathologic, den både fikser URL-er av den fulle adresse og absolutt sti som vi ikke ønsker, men det aller beste er at den tillater oss å bruke Drupal-stien. Og det her er helt supert. Men vil vi virkelig sitte og skrive innholdet vårt og huske noe det er nå, ja, det var den saken som var, og det og det? Nei, det ønsker vi ikke. Så da har vi i skriveprogrammet vårt, nå skal jeg gå her, så har vi den lenkeknappen her som vi har brukt. Vi kan jo velge den der. Det vi trenger er en bedre dialog her hvor vi kan velge innhold. Og det kan vi få til. Da er det to valg. Hvis du går på CK-editor på sida for den, som vi også har installert, så er det to valg. Det er CK-editor link, og det er linket. Jeg pleier å bruke linket fordi at den virker sammen med alle editorer, men dere må gjerne prøve CK-editor link hvis dere vil istedenfor. Så jeg har nå installert linket, men jeg har ikke konfigurert den opp. Så det skal vi gjøre. De her profilene til linket, de ligger også under innholdsproduksjon, og de forteller rett og slett hvordan linket skal fungere. Så vi skal legge til en ny profil. Og det den her skal gjøre, det er fortelle hvor den skal søke. Så den kan vi si noder og brukere, for eksempel. Så sjekker vi hva vi skal lenke til, og det er altså de tingene vi skal finne med den her. Det er noder og brukere. Du ser det ikke noe så lett etter termer og kommentarer og filer. Og det er vel det vi trenger. Vi må også da slå på hvilke tekstformatene jeg skal brukes til, og huske at det er full HTML. Altså vi valgte editor og full HTML. Det som gjenstår nå, det er jo da, hvis vi går tilbake til å skrive litt innhold, og vi klikker på lenkeknappen, så har det ikke skjedd noe. Vi trenger selvfølgelig å fortelle til CK-editor at det der skal brukes. Og da husker vi igjen at vi forholder oss til full HTML. Det er altså profilen full som brukes for full HTML. Rediger. Og så må vi da se om vi klarer å finne linket. Og det er klart at da kan vi lete etter knappen og kanskje holde over der og si at der er linket. Men i tillegg så må du slå på støtte for det. Så da kan vi søke teksten eller scrolle litt. Ok. Pass på at support for linket module er valgt. Og så drar vi inn den der knappen der vi vil ha den. Og da kan det jo kanskje være greit å ta den sammen med de andre lenkeknappene. Der. Greit. Lagre. Det som nå er interessant, det er hvordan lenke linket setter inn. Så da skal vi gå tilbake til forsida. Så skal vi ta og redigere denne lenketesten vår. Og da skal vi lenke til node 2. Og den heter test 2, heter den ikke det? Der har vi den. Og da ser vi at det som linket satt inn for oss nå, ikke var Drupal-stien. Og det var jo ikke det vi ville. Det betyr at vi har konfigurert profilen vår litt feil. Så da skal vi faktisk gå og konfigurere linket en gang til. Linked profiles, gå dit. Så går vi og ser på den her profilen.
Og så står det, som jeg glemte da, 'insert methods'. Og da kan du ha en rå sti, med, altså med en rå absolutt, med en skråstrek i begynnelsen, eller bare rå drupalsti. Og det er den vi ønsker, fordi at den er mest robust på å endre en navn på mapper osv. Den vil alltid fungere hvis du har Pathologic installert. Så går vi tilbake igjen. Prøver én gang til. Nå håper vi at vi får det til. Vi skal altså ha en lenke til test 2, eller node 2. Og vi vil at den skal bli satt inn som en drupalsti. Så da sjekker vi. Søk etter test. Da kommer det opp tre artikler med test. Det var test 2 vi var ute etter. Og nå ser vi at Linkit foreslår node 2. Sett den inn. Lagre. Hvis vi nå prøver den der test 2, så ser vi at den faktisk virker helt fint. Så hva er det vi har gjort her? Jo, vi har funnet ut at den mest robuste måten å lenke til innholdet vårt internt, det er å bruke drupalstier, sånn som vi alltid skal. Men vi kan ikke bruke drupalstier direkte uten å ha Pathologic installert. Og for å lett finne innholdet vårt, når vi er i CK-editor, så bruker vi en ekstra modul som heter Linkit. Og så må vi da passe på at Linkit genererer en drupalsti. Hvis du gjør det her, så får du et nettsted som du seinere kan flytte hvor som helst, og alle lenkene dine vil fortsatt virke. Lykke til!